slik at de fleste av mine sommerkonserter fungerer som en slags på en måte belønningskonserter. Det vil si at når jeg har spilt en relativt ny og relativt ukjent sang, så vil det ganske fort komme en ganske kjent sang som belønning. Yeah, we love you too! Ja, fordi at det er demokratisk overfor sangene, ikke minst, for de føler seg helt likeverdige, alle sammen. De bryr seg ikke om at noen av de er kjendiser, det er ikke de så opptatt av. Men nå kommer det for så vidt en kjendissang. Det er jo slik at jeg turnerer nesten bare på egen hånd med det minste bandet, som er denne karen her, han tok det kan stole på. Men, altså gitaren, og det stod ikke i manus, altså. Men i hvert fall, det, på et tidspunkt på 1780-tallet, så følte jeg veldig behov for å ha med meg et orkester. Eller i hvert fall noen ekstra musikere og sånn. Og så viste det seg at jeg hadde faktisk noen kamerater som også spilte gitar. Yes. Ja da, det høres ut som en rebus. Rebus. Men det er jo ikke en rebus, det er noe helt annet. En rebus, det er den bussen som går tilbake igjen. Det er en rebus, man må alltid huske på å spørre om det når man går på bussen. Når går rebusen? When's the rebus? Nei, jeg kommer på det. Men i hvert fall disse kameratene, de kom jo på besøk sent og tidlig, veldig ofte sent, og hadde alltid gitaren med da. Så jeg tenkte, just det ser ut som de søker jobb, tenkte jeg. Så jeg tenkte, ja, jeg kan jo slå frem på, så vi sov, så satt vi der en kveld da, og småjammet, small jammed, og så tenkte jeg, slå bare litt frem på, så jeg sa, jeg har jo en del turnéer de nærmeste årene. Kunne dere tenke dere å akkompagnere meg på den? Og det sa de ja til, gitt, de hadde vel ikke stort å ta seg til? Så jeg var veldig fornøyd med denne lille akustiske trioen. Gitar er jo kjekk å ha, som noen ville sagt. Som noen helt sikkert ville sagt. Så vi var godt i gang med den første turnéen. Min. Men i hvert fall, vi kom, så var det en dag vi kom nedover en gate i en by hvor jeg skulle ha konsert på veldig midt den kvelden. Så var det plutselig en som sa, nei, se, der kommer Øystein Sunde. Det er jo ikke det jeg heter. Da begynte jeg å stusse, som frisøren sa. Altså, noe det passerer. Altså, noe tvann passerer, som han sagt det. Men så gikk det bare en bitte liten stund, så var det en som sa, også Lillebjørn Nilsen, gitt. Så jeg trodde jo lenge at han het det, da. Lillebjørn Nilsen, gitt. Det er mange som lurer på det, for hvis du ser på baksiden av platene til Lillebjørn Nilsen, så står det veldig ofte, Lillebjørn Nilsen, gitt. Har du hørt? Det ville vært mye verre hvis han het Lillebjørn Nilsen Synt. Veldig teit navn. Very teit navn. Ja, da begynte jeg virkelig å lure meg, så etter en liten stund så var det en sa, også en labbetuss. Og det er noe Halvdan Sivertsen ikke liker, så det blir kalt for labbetuss. Han har jo klippet seg godt. Til de grader spør du meg, men det var sånn. Ja, nei, men nok om det. Det er naturen. Nei. Men i hvert fall, ikke alle som behøver frisør. Nei, men jeg skjønte at jeg hadde gjort en stor feil. Jeg hadde vært musikere til bandet mitt som var mer kjent enn meg selv. Så det har jeg aldri gjort siden. Nei da, nei da. Vil noen si, men likevel jeg sier det. Og nå velger jeg bare musikere til bandet mitt som er dødsgode og helt ukjente. Det er nesten umulig å få tak i. Ja, nei, men vi valgte likevel å være likeverdige. Etter hvert så skjønte jeg at vi måtte nesten være det.
faktisk å like verdig og kalle bandet for gitarkammeratene, altså The Real. Yes, yes, yes. Look back for afterlignings. Jeg håper ikke noen her som nå tenker, jeg synes ikke han er litt for gammel til å være med i gitarkammeratene. Det var ingen. Nei, men i hvert fall, i gitarkammeratene så skulle jeg stå for melankolien, og det har jeg overhovedet ikke noe problem som på egen hånd, men det er ikke så lett å holde melankolien ved like når man står rett ved siden av Øystein Sunde. Faktisk er det et kontinuerlig slit. Men jeg klarte det på denne sangen, jeg skal ta noe som vi gjorde med gitarkammeratene. Der lot jeg Øystein Sunde spille bass. Så holdt jeg den i hvert fall kjeft en stund. Jeg synes det var veldig vanskelig å spille bass på den låten, for å måtte spille så langsomt. Det er mye rare problemer for oss skal ha, altså. This is one of my bigger hits. Rykter forteller at du elsker meg. En venn har hørt det fra sin bror. Det ligger nær å anta det var det som sendte kort fra Gud vet hvor. Nå vet jeg at du vokter mine steg for å se om du har satt spor. Men jeg blir ikke varm av solstråler som falt i fjor. Ryktet forteller det meg du vil ha, at skaden ikke har gjort deg klok. Du skriver brev om at du har det bra, men jeg tror ditt sinn er i kok. Jeg hadde sansen for i og ta. Jeg så deg som en åpen bok, men du fikk aldri noen kriterier for det jeg tok. Kom under da, men det var for sent.